Hei! Nå skal vi i strikker.no vise deg hvordan du enkelt kan felle av masker. Du starter med å strikke de to første maskene rett. Deretter løfter du den første masken over den andre og slipper den. Så strikker du neste maske og løfter den første masken over den andre og slipper. Sånn fortsetter du til du sitter igjen med to masker. Her gjør du det samme som du har gjort tidligere. Men på den siste masken trekker du tråden ut, sånn som dette. Så klippes tråden, og du trekker den helt igjennom. Nå har du felt alle maskene, og det ser sånn ut. Besøk oss gjerne på strikker.no for å finne ditt nye strikkeprosjekt. Hilsen oss i strikker.no.